I denne videoen lager en undermal, eller et subtheme, i Drupal 8. Vi skal for moro skyld ta utgangspunkt i Bartik, men til vanlig så ville du helt sikkert brukt en grunnmal, eller base theme, som for eksempel Bootstrap. Bruker du Bootstrap, så er det å lage en undermal ofte så enkelt som å kopiere en mappe som heter Starter Kit, og endre navn på filene. Med utgangspunkt i Bartik som vi skal bruke, så prøver vi å illustrere ting litt mer fra grunnen. Hvis du har lyst til å lese om det her, så ser du nå at det her er dokumentert relativt greit i theming-guiden til Drupal 8. Hvis vi går på nettsida vår nå, så ser vi at det er bare standardmalene her, så det er Bartik som er installert. For å ta utgangspunkt i Bartik, så kan vi like gjerne bare laste ned hele Bartik-mappa og jobbe med den, og så laster vi den opp når vi er ferdig. Så her har vi FileZilla. Vi åpner opp som vanlig. Og vi går inn i Drupal. Og når vi er ferdig nå, så skal vi altså få en mappe inn i Themes her for malen vår. Men for å hente ned Bartik, så må vi gå i Core Themes, hvor vi aldri har lov til å endre noe, men det skal vi jo ikke, vi skal bare laste ned. Vi trenger ikke alle filene i Bartik, vi skal slette de fleste, men bare for moro skyld så tar vi nå alt sammen ned. Og da er jeg ferdig med FileZilla for nå, og så før jeg begynner å redigere så skal jeg rydde litt. Så her har vi Windows Utforsker, Downloads, i begynneren Bartik. Jeg skal lage en mal for fekting, siden det var det nettsiden min handlet om akkurat denne gangen. Så den kaller jeg fekting. Så skal jeg slette det jeg ikke trenger. Jeg skal ikke bruke fargebiten som følger med Bartik. Jeg skal ikke bruke bildene som, eller endre bildene som følger med der. CSS kan vi ta ligge litt. Configen, den sletter jeg også. Hadde ikke skadet tatt vare på den. Templates, det er alle malene som da Bartik overstyrer det som kommer med deres undermal, som er classy. Vi kunne slette alle sammen, men for moro skyld så skal jeg ta vare på blokk, fordi at den vil jeg endre og vise hva som skjer da. I CSS så sletter jeg rett og slett alt. Jeg tar vare på mappa. Så kan vi lage en ny fil som heter styles.css, for eksempel. Den skal vi redigere senere for å endre utseende. Og så kan vi begynne å slette andre ting. Vi trenger ikke breakpoints, og jeg skal ikke bruke preprocess-funksjoner, så den sletter vi. Logoen og screenshot kan vi ta vare på, og så må vi passe på å endre navn, at nå heter den malen ikke lenger Bartik, men den heter Fekting. Og det samme med libraries, den heter Fekting. Vi skal gå inn og redigere de der to, og infofila den er jo da Bartik sin, som vi skal tilpasse. Så navnet er nå blitt Fekting. Det er fortsatt et theme. Base theme er nå ikke lenger classy, men det er Bartik selv. Og så skal vi ha en description. Det blir da en super utseende mal for Fekting basert på Bartik. Den her hører ikke til Core, men vi må sette Core-versjon til 8, så forteller jeg at den er for Drupal 8. Vi kan droppe det for editoren. Og så biblioteket er ikke noe lenger knyttet til Bartik, men selvfølgelig til Fekting. Og den er knyttet til den andre filen vi så som heter fektinglibraries.yaml. Regionene, det er jo de områdene som er definert i utseendemalen. Vi trenger ikke så mange som Bartik har, så jeg tar bort Featured, bottom, first og second og third, og så ser vi hvordan det blir.
Og så må du alltid ta bort, hvis du kopierer fra en mal som ligger på drupal.org, det som er lagt til av pakkeskriptet. Vekk med det. Da er den ferdig. Og så må vi se på den Fecting Libraries, hvordan den ser ut. Og Global Styling, det nøkkelordet var det vi så i infofila. Så det passer, det er riktig. Det er under der vi skal være. Versjon kan bort. CSS. Og da kan vi ta bort alt det. Og alt det andre kan bort. Og i mappa CSS så lagde vi en fil som het rett og slett Style CSS. Eller var det Styles? Vi kan se etter. Styles kalte vi den, så da kaller vi den Styles. Greit, da har vi redigert de to filene vi trenger. Da er vi egentlig klar til å laste den opp. Det er ikke noe mer vi trenger å endre for at denne skal virke. Foreløpig har vi ikke gjort noen endringer i selve malen. Du ser det står denne Styles-fila er tom, og den blokkfila er uforandret. Så vi kan nå rett og slett bare laste den opp. Vi husker igjen at den skulle altså ikke i core-mappa, men den skal i den som er ved siden av, som er themes og som er tom. Vi laster opp Fecting. Og vi vil oppdage, nå lukker jeg bare Filezilla. Nei, vi kan ta den opp, for vi skal gjøre litt etterpå. Hvis vi går på utseende nå og tar en refresh, så det står fortsatt Bartik som standard, men scroller vi helt nederst, så har det kommet en ny igjen. Fecting, en super utseendemal for Fecting-basert Bartik, og screenshoten er den samme som for Bartik, sier vi ikke endret det. Det jeg tenkte å sjekke først bare, det var første siden. Der har vi en blokk hvor det ser sånn ut. Den skal jeg prøve å endre etterpå. Og overskriftene for nodetitlene ser sånn ut. Den skal jeg prøve å endre også med malen vår, vår undermal. Ellers så ser vi at hvis vi går på Block Layout og går på Demonstrate blokkområdet, så ser dere at det står Featured Bottom First, Second og Third. Det skal da forsvinne når vi bytter til Fecting-malen. Så la oss slå på malen. Og nå skal det altså ikke skje noe annet enn at vi får bort de der områdene i malen vår. Vi kan sjekke det først. Hvis vi går på Block Layout igjen, demonstrer, så ser du at det står her fortsatt, og det er fordi at vi står på Bartik i demo her oppe. Vi må selvfølgelig gå til Fecting, som var den vi har byttet til nå, og så går vi på Demonstrer Fecting, og da er den borte. Featured 1, 2 og 3, var det vel helt omtrent. Bra. En annen ting som vi ser hvis vi går på utseende, det er at hvis vi går på innstillinger nå på denne Fecting, så er fargebiten borte, som det er i Bartik. Og det er for at vi slettet alle filene som hadde med farger å gjøre. Greit. Da er også målet å gjøre noen endringer med det her. For å få til endringene og være sikker på at de vises godt for oss, så kan vi være på ytelse, altså på konfigurasjon, utvikling, ytelse. Og jeg liker da å slå av det her med å slå sammen CSS-filer, sånn at vi kan se at vår fil har kommet med. Og innimellom så må du tømme mellomlagrene fordi at du gjør endringer. Så det første vi kan bare sjekke, det er på, ja, vi kan jo gå på første sida igjen. Og så kan vi gå på å vise kildekode. Du kan nå høyreklikke View Page Source. Og vår CSS-fil heter Styles. Styles CSS. Og der ser du at den har kommet med. Den ligger da i Themes Fecting CSS Styles. Ok, så da vet vi faktisk at filen vår brukes. Og det burde den jo da, siden vi hadde aktivert vår egen undermal. Da er altså målet å få den der i titlene her på forsiden til å bli med blå, nei, grå bakgrunn. Da må vi bare finne ut, den er litt stor her, hva er den der for noe rart, sånn som vi gjør riktig CSS-regel. Så vi ser at det er en H2 med klasse node 2-title. Ja, det bør vi få til. Og så ønsker vi at vi skal gjøre noe med den blokka der, så da må vi gå i templaten for den. Greit, da går vi tilbake, ja, vi kan godt gjøre det fra Filezilla, så vi vet at vi redigerer filene som er på
på serveren. Så da går vi på Filezilla Effecting, CSS, Style CSS, View Edit. Og her sto det ingenting, så da kan vi ta H2 Node Title for å sette klassen. Og da gjør vi noe så kjedelig som å sette background color til light gray. Sånn. Og da vet vi at Filezilla vil spørre om vi laster opp den. Vi tar og endrer den der twig-fila også, eller HTML-twig samtidig. View edit. Og der kommer det masse kommentarer. Og så kommer da den bitte lille HTML-koden som er her. En div. Og så kommer det noen prefiksgreier, så kommer tittelen. Og her kunne vi jo gjort noe spennende, men jeg tenkte bare jeg skulle vise at vi faktisk klarer å redigere den. Så da skriver vi bare blokk foran, for å markere at det er en blokk, og så kolon. Så kommer tittelen på blokka. Greit, da har vi oppdatert malen vår. Kan vi jo se nå da om det har blitt noen endring her. Og du ser at den lysegrå bakgrunnen kom med en gang, men det har ikke skjedd noe med tittelen på blokka enda, og det er vel fordi at den er cachet, så la oss prøve å tømme mellomlager. Tikk, tikk, tikk. Vi ser det spinner her oppe. Der var den ferdig. Så går vi på forsiden og laster på nytt, som også vil gå litt sakte da, siden den er tom. Og da ser dere at det står blokk kolon test, og det gjør det på den blokka der, men det gjør det ikke på den blokka her oppe. Og det er fordi at søkeblokka har sin egen mal. Det kan vi sjekke fort at den faktisk har. Hvis vi går til Core Themes Bartik Templates, så ser dere at Block Search Form har sin egen fil som blir brukt, mens vi hadde da endret den som et block.html. Hvis vi går tilbake til Themes her, Effecting, så ser du at den vi endret var blokk.html. Ja, da har vi altså klart å lage en undermal som gjør det vanvittig fine med å sette en lysgrå bakgrunn på de titlene her, og som satt inn blokk her. Poenget er bare å vise hva du kan endre. Så ved hjelp av kunnskap om HTML og CSS og kanskje litt JavaScript, så kan du gjøre akkurat hva du vil med Bartik og gjøre den enda bedre og finere. Eller så kan du begynne med en ordentlig undermal, en ordentlig base-mal som Bootstrap, og gjøre noe skikkelig. Lykke til!